Igen på vår landsmöte. En pappa sitter med tårer i ögonen. Han är tydligt upprört. Och så säger han: "Jag hade en vuxen som såg mig på skolan. Det räddade mig. Skolan vill barnet mitt nå går har inte nog resurser, inte nog vuxna till att se eleverna så som jag blev när jag trängte det." Detta är en av mina många vonda upplevelser som utvalgsledare för uppväxt och upplärning i Tønsberg. Tønsberg kommun uppfyller inte lärarnormen fordi det ikke er penger. Vi har kuttet i assistenter og miljøarbeidere, fordi vi har ikke penger. Vi ønsker å øke grunnbemanningen i barnehagene, men det er ikke penger. Levekårsundersøkelsen viser at vi har mange barnefamilier som har det tøft. Samtidig vet vi at nesten en fjerdedel av ungdommene våre faller ut av videregående skole. Mange av dem har ikke blitt sett og fått den hjelpen de trenger i oppveksten. Mange av dem faller utenfor. Det er vondt for hver enkelt det gjelder, og det er dyrt for samfunnet. Kommunene får stadig nye oppgaver, men pengene følger ikke med. Det får konsekvenser. Statsforvalteren i Vestfold og Telemark deler bekymringen for kommuneøkonomien i fylket, og tror flere kommuner er i fare for å bli meldt inn i ROBEK. Det er ingen tvil om at Norge trenger en ny regjering med Senterpartiet i spissen, for å sikre penger til gode tjenester nær folk. Jeg glad for at vi har et program som tydelig sier at inntektssystemet skal brukes til å sikre kommuner og fylkeskommuner en god økonomi som står i forhold til oppgavene. Jeg forventer at Katrine, vår kommende stortingsrepresentant fra Vestfold, og resten av vår stortingsgruppe vil kjempe for mer ressurser til kommunene og en bedre inntektsutjamning mellom kommunene. Dette vil gjøre oss i stand til å sikre gode og trygge oppvekstvilkår for barna våre. Vi vil sikre nok kvalifisert bemanning i barnehager og skoler. Vi vil inkludere og sikre at alle barn blir sett og får muligheten til å bruke sitt potensiale. Alle mammer og pappaer skal føle seg trygg på at deres barn får den hjelpen de trenger. Godt landsmøte.